Hei dere. I denne episoden har jeg lyst til å snakke om en del feil jeg hører mange som har norsk som andrespråk, gjør. Det kan hende at de har fantastisk vokabular og snakker uten å ta pauser, men likevel så gjør de noen av disse feilene, og det gjør da at språket plutselig mister litt den kvaliteten de har. Så hvis du vil snakke mer autentisk, da bør du også følge godt med og passe på at du ikke gjør disse feilene. Vi ser på setning nummer én, altså både alle setningene her inneholder en feil i det minste eller flere, og da skal vi se på det. Hvis jeg kommer ikke, jeg gir beskjed. Det hører jeg mange si. Her har vi faktisk to feil, og jeg håper at du klarer å identifisere dem. Men før vi går videre, så har jeg også lyst til å gjøre dere oppmerksom på det jeg har skrevet her. Alle leddsetninger har setningsadverbiale foran verbet. Alle helsetninger har setningsadverbiale etter verbet. Og så tenker man, å Gud, så mye grammatikkprat. Men setningsadverbialene er ikke noe annet enn de små ordene som endrer setningens betydning. Når jeg sier jeg spiser, det er faktisk én setning, og det er nok. Men når jeg sier jeg spiser ikke, ikke endrer jo setningens betydning. Da er ikke en setningsadverbial et setningsadverbial. Så ikke alltid, ofte, gjerne, bare de små ordene, det er setningsadverbialer. Og på norsk på høyt nivå, hvis du vil skrive riktig og snakke riktig, så er det å vite hvor du skal plassere dem, som er det det handler om. Hvis du vil skrive norsk på et høyere nivå og snakke norsk på et høyere nivå, så må du få dem på plass. Fordi det høres med en gang feil ut for en som har norsk som morsmål, når det ikke plasseres riktig. Så hvis jeg kommer ikke, da håper jeg at du forstår med en gang at her har vi en leddsetning, fordi leddsetninger er rett og slett ikke noe annet enn setninger som ikke gir en mening alene. Hvis jeg stopper opp der, så vil ikke du forstå hva er det jeg prøver å si. Hvis jeg kommer ikke, ja, hva skjer da? Så jeg må ha rest. Så da må vi egentlig ha en helsetning med ledd i seg, og det er det vi har. Så når vi identifiserer leddsetningen, da må vi være oppmerksom på at denne leddsetningen, da må setningsadverbialet være foran verbalet. Så hvis du ser at det skal stå hvis jeg ikke kommer, så har du da forstått første feil, hva som er feil her. Så vet vi at, og det har jeg sagt mange ganger i tidligere klipp, at norsk er et V2-språk. Så hvis jeg skal plassere, ser dere, jeg kan ha leddsetning. Jeg kan ta og plassere denne leddsetningen her i første ledd. Der plasserer jeg den. Så da ser vi at hvis jeg ikke kommer, alltid komma, hvis leddsetningen din kommer først. Hva må jeg ha her? Jeg må faktisk ha verbet. Det har jeg jo ikke. Hvis jeg ikke kommer, jeg gir beskjed. Det går ikke. Da må jeg si gir jeg beskjed. Så fokuser på at hvis du har en leddsetning først, så er det verb rett etter. Og så subjekt. Subjektet, jeg, du, han, hun, eller substantivene i setning som kan både være subjekt og objekt, de elsker verbet også. Så hvis subjektet ikke får lov til å komme her, hvis subjektet ikke får lov til å komme der, så ønsker han å komme rett etter verbet i mellomleddet. Så det må vi heller ikke glemme. Fordi jeg har ikke penger, jeg kan ikke dra på kino. Jeg håper også at du legger med en gang merke til at her har jeg en leddsetning som uttrykker årsak, fordi uttrykker årsak, grunn. Fordi jeg har ikke penger, og da må du registrere at ikke får ikke lov til å være etter verbet, for det er en leddsetning. Så fordi jeg ikke har penger, igjen, en leddsetning ville ha gått her, da må vi ha verbal, og da blir det kan jeg. Så fordi jeg ikke har penger, kan jeg ikke dra på kino i kveld. Og så går vi på neste setning. Når kommer bussen, ringer jeg deg. Det er også feil, fordi når
kommer bussen. Det er leddsetning, men i en leddsetning så trenger vi subjekt etter subjunksjon. Så når bussen kommer, her har vi, når bussen kommer, komma, ringer jeg deg. Jeg liker å trene selv om jeg har ikke egentlig tid. Da må vi registrere at selv om jeg har ikke tid, er jo da en leddsetning. Leddsetninger har lov til å komme på slutten i tabellen også, så den har lov til å komme der, men da er det plassering av ikke og egentlig. De har kommet etter verbale. Så jeg liker å trene selv om jeg egentlig ikke har tid. Så hvis du vil både ha med egentlig, og du vil ha med ikke, da må egentlig komme foran ikke. Så jeg liker å trene selv om jeg egentlig ikke har tid. Så kommer vi til dette her. Det er noe komplisert. Jeg vet ikke hvor bor han. Vi har noe som heter spørrende leddsetninger. Spørrende leddsetninger høres slik ut. Hva han heter, vet jeg ikke. Hvor han bor, vet jeg ikke. Når bussen kommer, vet jeg heller ikke. Om det er dyrt i Spania, det tror jeg kanskje, ikke sant? Så der har du, det er leddsetninger, hvor bor han? Da kan du ikke si det på denne måten her. Så jeg vet ikke hvor han bor. Fordi hvor han bor er en spørrende leddsetning. Det er ikke en spørrende helsetning. Jeg har et klipp på det i leddsetningsklippet mitt, så går jeg veldig detaljert inn i leddsetning, og jeg tror at det, kanskje den kan være litt for lang og kjedelig, men man trenger å, altså jeg har ikke noe valg, det, for, hvis jeg skal forklare det riktig, så måtte det bare bli sånn. Men ta en gjerne titt hvis du fremdeles ikke forstår, fordi målet mitt med denne videoen her, at den skulle være kort. Det jeg ønsker du da skal jobbe med, er å plassere ikke riktig i leddsetninger. Og grunnen til at du ikke gjør det, er fordi når du først lærer norsk, så lærer du helsetninger. Du lærer, altså i hjernen din, så oppstår det en struktur som sier, jeg spiser ikke nå, jeg trener ikke, jeg vil ikke, jeg kan ikke, jeg gjør ikke. Og da ser du at hjernen din har blitt vant til den konstruksjonen. Og så når du kommer på B1, B2-nivå, så begynner en lærer å snakke om leddsetninger, og da har dette her fossilisert seg, det vil si at denne strukturen har liksom satt seg fast i hodet ditt, og det er vanskelig å gjøre noe med. Men det må du, så nå må du bare lukke øynene og lage mange leddsetninger som inneholder ikke, alltid, aldri, ofte, gjerne, og så videre, og si det på riktig plass. Og da må du liksom bare lukke øynene og si, hvis bussen ikke kommer, fordi han ikke kom, når bussen ofte kommer, ringer jeg deg. Da vennen min ikke kom, ble jeg lei meg. Legg merke til det, så du må bare øve på det. Lukk øynene, lag leddsetninger som inneholder setningsadverbialer, og fokuser på å plassere dem foran verbale. På den måten her så er du med på å redusere den tendensen til å si «hvis jeg kommer ikke». Og selv om jeg har studenter og jeg forklarer dette her til dem, og de forstår det, så med en gang timen er over, så kan de finne på å si «lærer, hvis jeg kommer ikke i morgen, jeg gir beskjed». Så hvorfor skjer det? Det er fordi den strukturen har ikke blitt automatisert i hjernen din. Husk at dere, språklæring finnes på forskjellige nivåer. Det at jeg forklarer, det er et kognitivt nivå. Jeg vil at du skal forstå. Når du forstår hvorfor, da er det på et kognitivt nivå. Men det betyr ikke at du, selv om du forstår, at du implementerer det. Hva må du gjøre? Du må utvikle en strategi for å begynne å implementere dette her. Og det kan du gjøre ved å lukke øynene og hele tiden tenke på leddsetninger,
Ha ikke, ofte, aldri og disse ordene, og huske på å plassere dem foran verbalet. Du kan gjerne gjøre mange oppgaver, kanskje se i en oppgavebok, en grammatikkbok som har med leddsetninger å gjøre. Der får man mange oppgaver, men da må du være våken når du gjør disse oppgavene og utvikle den strategien. Så du selv må tenke på en strategi for hvordan du skal huske på dette her og begynne å bruke det. For når du sier «hvis jeg ikke kommer, gir jeg beskjed», så er det fantastisk. Og på norskprøvene, så vi vil nok gi deg B2 hvis du har noen få feil, noen feil da, med plassering av ikke- og setningsadverbialene. Men hvis du konstant har bare VA-strukturer, selv når du har leddsetning, så blir det vanskelig også å bestå B2 muntlig og faktisk skriftlig også. Tenk på det. Jeg håper du har blitt litt klokere over dette. Det er mange som sliter med hvor de skal plassere ikke. Det er egentlig ikke vanskeligere enn at har du en leddsetning foran verbet, har du en helsetning etter verbet, men likevel når man står der og leter etter ord, skal lage setninger, skal prate fort, skal uttrykke seg, så er det ikke lett. Så øv på det uansett. Prøv å automatisere dette her.